tema. Og poenget mitt er på en måte at hvis man nå kommer til eksamen og liksom bare det her for noe, sant? Man står litt fast og sånn, så kan man jo på en oppgave her komme et godt stykke på vei bare ved å på en måte finne fram denne NRS-19 da. Men vi skal se litt på det, for egentlig så er det jo, det er 90 minutter, men det er egentlig bare to første spørsmål som handler om FoU. De to siste er mer om USA-skatt. Men egentlig en ganske lik problematikk da, for USA-skatt er jo også en immateriell eiendel. Men der har vi en annen måte å angripe problematikken på. Ok, det er jo oppgave ikke laget her, men det som er interessant er at det er programvaret innenfor logistikk da, som er flaggskipet til skolen her. Det er et mellomstort selskap i Hentereingsloven som driver med utvikling av programvaret for logistikk av havneanlegg. Altså, ja, dere skjønner jo sånn cirka hva det går på, håndtering av konteinerer og hva det måtte være. Som følge av strengere krav fra EU har behovet for denne type systemer økt. Selskapet startet opp som virksomhet 1. januar 2008, og er med utvikling av system og for logistikk av havner frem til i dag. Selskapet har dessuten klart å selge noen biprodukter i 2011 og 2012, men har hele tiden hatt stort behov for finansiering i form av kapitalinnskudd fra eierne. Ok. Selskapet i perioden 2008-2012 brukt årlig 2 millioner utviklingskostnader, totalt 10 millioner for de 5 årene, 8, 9, 10, 11, 12. 1. januar 2012 har selskapet klart å underbygge at programvaren har kommersiell verdi, ikke bare knyttet til havneanlegg, men også til andre anvendelser, andre logistikkanvendelser. Det er mange som har hatt sånn ekstra effekt av det, men plutselig så blir ting kan anvendes i andre enn det man var ment for. Selskapet inngår i desember 2012 flere avtaler med havner i Norden. Disse avtalene er langsiktige, og det forventes betydelig lønnsomhet. Det har ikke inngått konkrete avtaler knyttet til andre anvendelser, men selskapets ledelse forventer at dette vil bli gjort i løpet av første halvår i 2013. Blant annet forventes at systemet kan brukes til logistikk av flyplasser. Så står det, selskapet ledelse har leid inn deg som konsulent og ønsker en redegjørelse for hvordan utviklingskostnadene kan behandles i regnskapet for 2012. Besvarelsen bør omfatte antageligvis 1-2 sider. Ja da, det er litt, men ikke av verden da, men det skal bygge på lov med årsregnskapet og relevante regnskapsstandarder. Og B, ta med deg også samtidig, vurder kort om det har noen betydning for din løsning av det spørsmålet, om selskapet i stedet ved et lite selskap i henhold til regnskapsloven. Ja, akkurat her så er det samme reglene for store og små foretak. For det står i FoU, at, eller det står på 5-6, at FoU kan kostnadsføres, og det gjelder uansett selskapstype. Ok, altså, redegjørelse for hvordan utviklingskostnadene skal behandles i regnskapet for 2012. Tja, hvordan skal vi, altså, besparelsen vil omfatte og skal bygge på lov og relevante regnskapsstandarder. Skal vi ta det, kanskje det enkleste, på en måte å tenke seg, altså, hvis vi tenker oss en tidslinje her, utgangen av 2008-2009. Det enkleste er på en måte kanskje å kommentere selve caset og behandlingen av det. Og så skal vi prøve å henvise det gode regnskapsskikk. Og så skal vi se liksom, hva er kriteriet for kostnadsføring eller balansføring. Og faktisk 2013 er vi også inne i her da. Selv om oppgaven ble laget i høsten 2012. Nei, det står bare at det vil bli gjort, ja. Det som er litt viktig her, nå går jeg jo nesten utenfor her da, men hvis du tenker, hva er informasjonsflyten her? Altså, hva slags informasjon tilflyter oss? Når får vi ny informasjon her om prosjektet? Nei, en liten test på om dere følger med.
Da kan ni gjøre det sånn da, at da tar jeg en der, så får jeg, kan ni få info inn her også, vet du. Ser du det? Da kan ni ta info innenfor. Innenfor. Jeg så dårlig med tall, så derfor begynte med regnskap, sant? Så det faktisk noe som heter kalkuleksi, vet du hva det? Tallblindhet, og tilsvarende som dysleksi. Kalkuleksi, eller noe sånt. Men det har jeg ikke. Nei, jeg tror jeg skulle oppdage det nå, men jeg skjønner godt hvis dere lurer av det. Ja. Ok, hva slags informasjon er det som tilflytter her? Utviklingen, men har hele tiden har stor behov for finansiering. 1. januar 2012 har selskapet klart å underbygge at programvaren har kommersiell verdi, ikke bare knyttet til handanlegg, men også andre henvendelser. Sånn, så det skjer noe i 2012, i begynnelsen av 1. januar. Først i januar 2012, så får de info om kommersiell verdi. Det vil si kostnadsføring, balanseføring. Altså aktivering eller balanseføring, for å si det sånn. Kostnadsføring, føring og balanseføring. Det vil si, fram til her så har de ikke hatt noe informasjon om at det her er drivverdig. Kravet om, vi skal se på kriteriet etterpå. Og det de har gjort da i 2012, de har kostnadsført. Så kjenner de til 2011. Så er det først etterpå 2011 at det på en måte, altså i 2012 at de får informasjon om at dette er drivverdig, så også i 2011 så har de da må de da kostnadsføre. I 2000 skal avlegge regnskap i løpet av 2012 så kommer det informasjon som gjør at kriterier for å balanseføre, de har informasjon som gjør at de nå kan balanseføre. Men da kan de ikke ut fra den, husker jeg den paragrafen jeg akkurat så på, så kan de ikke balanseføre etterpå hvis kriteriet for kostnadsføring eller balanseføring ikke var oppfylt tidligere. Det det vi kommer til nå, for nå skal vi gå gjennom standarden. Og i stedet for å, altså her har egentlig løsning, dette er løsningsforslaget på den oppgaven. Men poenget er at nå bruker jeg det for at dere skal bli kjent i standarden. Men du kan si at selv om dere da hadde til eksamen stått fast på det her, hvis dere hadde slått opp den NRS-standard nummer 19, så kunne dere faktisk lett ha skrevet en del sider om det her. Eller en del sider i hvert fall tilfredsstillende om det her. Poenget er at det er todelt det her da. Det er på en måte hva står i standarden, hva er kriterier i standarden. Og så etterpå å behandle det caset. Dere må også knytte diskusjonen til det talleksempelet som er her. Her står det, besvarelsen blir redegjørelse i 2000, og det sentrale er at studentene drøfter balanseføring og utviklingskostnader. Spørsmålet er jo da om tilfredsstiller dette definisjonen på en immateriell eiendel. Og hva var definisjonen? Jo, det var at det var identifiserbart. Og definisjonen står i punkt 2. 2.1 er det vel, på side 13.21, og det er to kriterier for at den skal være immateriell eiendel. Det er at den er identifiserbar, og at den kontrolleres av foretaket. Hvis det ikke, den er identifiserbar, og at den ikke kontrolleres av foretaket, vel, så er det snakk om kostnadsføring. Så stiller man spørsmålet, er det sannsynlig at aktiviteten vil gi ønsket resultat? Hvis man ikke kan sannsynliggjøre det, så er det også kostnadsføring.
Og så må man stille seg neste kriterium. Størrelsen i anskaffelseskosten målbar? Altså kvantifiserbar? Og hvis ikke den heller det, så er det kostnadsføring. Og siste spørsmålet er det økonomisk drivverdig? Kommer spesiell vurderingsregel for egen FoU til anvendelse? Og hvis det da den kommer til anvendelse, så er det balanseføring eller kostnadsføring avhenger av prinsipp. Og hvis da kriteriet er oppfylt, så kommer det til balanseføring. Og det som står... det som står som kriterier, de eiendeler som tilfredsstiller definisjonen av en immateriell eiendel må i tillegg oppfylle to ytterligere kriterier for balanseføring. Det er sannsynlig at de har en fordel knyttet til eiendelen, og anskaffelseskosten kan måles pålitelig. Det er to kriterier. Det er sannsynliggjøring av økonomisk drivverdighet, og det er at det er målbart. Ja, og det her står en del om i, hvis dere ser, på side 1325, så står det da, eller egentlig på 1324, så står det utgifter til egen utvikling, regnskapsloven generelle vurderingsregler, og så står det hva som er knyttet til det her, og da står det også på side 1325, målbarhet. Og så står det lenger nede, vurdering av enkelte aktiviteter i forhold til kravene til balanseføring. Det her, altså jeg forventer jo ikke samme utførlig diskusjon som det her da, som løsningsforslaget her. Men det som er viktig er på en måte at man definerer kriterier for balanseføring, nemlig at det er kontrollerbart, identifiserbart at du kontrollerer den. Og så må du da også tilfredsstille kravet om at det er økonomisk drivverdig, og at anskaffelseskosten kan måles pålitelig. Og så kommer det her da, i vårt tilfelle, og så må du drøfte det reglene, og så må du drøfte vårt case her, vårt case i forhold til det. I vårt tilfelle følger det oppgaveteksten at kravene for balanseføring i 2012 er oppfylt på grunn av selskapet har klart å underbygge at programvaren har kommersiell verdi og nødvendigvis betyder lønnsomhet. Sånn, her får de informasjon i 2012 om at den er kommersiell drivverdig, og da kan du balanseføre. Altså det er i prinsippet fire kriterier, det er på en måte identifiserbart, også på en måte at du har kontroll over eiendelen, også må det være målbar anskaffelseskostnad, også må det være økonomisk drivverdig, eller kommersielt drivverdig, eller hva som er brukt da. Dette innebærer at det er sannsynlig at de fremtidige økonomiske fordelene tilflytter foretaket, ifølge oppgaveteksten er anskaffelseskosten 2 millioner, slik at det andre kriteriet er oppfylt, målbarhet, videre selskapet tilstrekkelige midler, til å fullføre prosjektet, det følger grunnlag for balanseføre 2 millioner i 2012. For da tilflytter oppmerksomheten. Investeringen knyttet til 4-4 årene er tidligere kostnadsført. Ifølge NRS er det ikke tillatt å reversere tidligere kostnadsførte immaterielle eiendeler. Ser dere den? Og den var vi jo inne på knyttet til den forrige oppgaven. Og husk ikke referansen der. På akkurat den siste bestemmelsen, investeringen av 4-4 gårder er kostnadsført, og du kan ikke etterpå balanseføre dem. Det er ikke tillatt å reversere tidligere kostnadsførte, eller tilbakeføre tidligere kostnadsførte. Husker dere referansen jeg hadde på den? Som vi sa i forrige time. Side 1330, punkt 3.1, helt til slutt. Siste linje, der står det utgifter til egen tilvirkning som kostnadsføres på grunn av kriteriene for balanseføring ikke er tilfredsstilt, skal ikke tilbakeføres dersom kriteriene på senere tidspunkt blir tilfredsstilt. Altså ingen reversering av seg her, de er kostnadsført en gang for alle. Det samme gjelder også, som jeg har sagt, dersom du velger å kostnadsføre, kun er balanseført, men velger å kostnadsføre, så fanger bordet også. Selv om det står ikke så direkte i klartekst som det gjør for altså manglende oppfylling av kriterier,
Men det også valget du har gjort, det fanger du kan i. Og det, jeg tror egentlig begrunnelsen rett og slett for å unngå vinglet til regnskapsføring. Så du gjennomfører en analog betraktning, men jeg tror begrunnelsen da vinglende regnskapsføring. Etter regnskapsloven § 5-6 kan foretaket velge som regnskapsprinsipp å kostnadsføre alle utgifter til egen forskning og utvikling. I dette alternativet er resultatregnskapet vært 2 millioner dollar i resultat før skattekostnad. De kan jo, altså, de kan også her velge å kostnadsføre hvis de ønsker det. Her har de ikke noe valg. Sånn, her var de tvunget til det for at kriteriet var ikke oppfylt. Her kan de velge. Her er kriteriet oppfylt. De kan balanseføre. Eller hovedregelen er at de skal balanseføre, for kriteriet er oppfylt. Men så står det på § 5-6 at de kan velge å kostnadsføre likevel. Ja, stod det noe om... Nei, det står... Det står ikke så mye her egentlig, annet enn... en kriterie, men det er to ting. Vi bør på en måte diskutere betingelsene for balanseføring. De står egentlig i 19, det er ikke så... Ja... Det skal være fullt mulig å produsere og skrive litt om det, nesten om man også ikke kjente en standard fra før. Og så bør man da også på en måte bruke den standarden til å konkludere på dette caset. Og caset er at du, ok, ingen kostnadsføring i 4 første år, og så når kriteriet er oppfylt, så kan du balanseføre. For da er det økonomisk drivverdig. Og her er ingen avgjørende, altså det er ikke avgjørende her om det er et stort eller lite selskap, for det at begge kan, altså den regelen om at du kan kostnadsføre, den gjelder uavhengig om du gjelder alle sammen, uavhengig om stort eller lite selskap. For det er ingen lempingsavgang for små foretak da. Så to spørsmål til av de 90 minutterne, da, for å si det sånn. Og det handler ikke om FoU, det handler om USA skatt, noen gang. Eller USA skattefordel. Anta at selskapet har kostnadsført utviklingskostnader, og at dette medfører et årlig underskudd, både regnskapsmessig og skattemessig, i perioden på 2 millioner. Anta skattemessig resultat i år 0 på 2 millioner. Eller på 0 i 2012, mener jeg, i 2012. Gitt at en ny forutsetning og et mellomstort foretak drøft om selskapet kan eller skal balanseføre USA skattefordel i perioden 2008-2011. Ledelsen ønsker også at du uttaler om behandlingen av den utsatte skattefordelen knyttet til det fremførbart underskuddet i forbindelse med avslutning av regnskapet for 2012. Besvarelsen skal også vise relevante beregninger. Ok, hva er USA skattefordel her? I år og akkumulert. Vi bruker 28%. Hva er USA skattefordel av et underskudd, av en kostnad på 2 millioner? Men du får ikke brukt den. Skattefordelen er 0,56. Altså 28% av det. 560.000. Akkumulert er 0,56. Et år etterpå så går det også en skattefordel knyttet til et underskudd på 2 millioner. Men tenk oss at de har, altså resultatet deres er minus 2 millioner. La oss bare fullføre her først. Nei, vi kan ta her borte. Ok, da blir det 1,12, og så er det ytterligere 0,56 etter 3 år. Da er det, hjelp meg, 1,12
68, blir det ikke? Ja. Og så er det ytterligere 0,56 her, og da blir det enda verre, for da går det over 0, over 2. 2,24. Og så er det enda en fordel her da. Ja, men den skal vi ikke ta med her, forløpig. Altså, vi tenker oss her i 2008, 9, 2010 og 2011. Selskapet har et underskudd på 2 millioner. Og så har du da en skattekostnad, nei, skatteinntekt på 560, kunne du hatt. Og i balansen altså her nå, hvis du tenker i første året nå, så går det med et underskudd på 2 millioner, ingen andre resultat. Da kunne de, hvis betingelsen var oppfylt, så kunne de balanseført til utsatt skattefordelen og fått en skatteinntekt på 560 og et årsresultat på 1440. Men betingelsen, altså det her var ikke, altså på det tidspunktet her så kunne de ikke gå god for at selskapet kom. Hva er betingelsen for å balanseføre en utsatt skattefordel? Nå var det på utsatt skattefordelen, og betingelsen for å balanseføre den, den har vi vært innom før i NRSF resultatskap punkt 2.4. Husker dere, dere refererte den på innledningsoppgave nummer 1, spørsmål B, så var poenget at dere skulle finne den 2.4. Og her er eksempel på forhold som kan indikere balanseføring. Foretaket har en lang og konsistent historie med negativ inntjening. Eller fremtidig, hvis det ikke kan oppnås, fordel av det. Foretaket forventer tap i nærmeste året. Det foreligger usikre og negative forhold for foretaket som ikke er avklart ved avleggelse av regnskapet, som kan medføre negativ inntjening i fremtiden. Selskapet har enda ikke gått med overskudd, slik at det første punktet ikke er oppfylt. Selskapet forventer ikke å gå med tap i all fremtid, for da hadde selskapet lagt ned sin virksomhet. Ja, det står også en del under, men du kan si at poenget her, det er at selskapet kan ikke sannsynliggjøre bruk av denne skattefordelen. Derfor må du bare sette stryk her og stryke på balanseføring. Og da får du 2 millioner i underskudd i stedet for 1440. For de tilfredsstiller ikke kriteriene for balanseføring. Det samme gjelder i 2009 og 2010 og 2011. Men så i 2012 så begynner jo ting plutselig å skje. I 2012 så får de informasjon om at dette her kommer til å gå. Yippie, endelig løsnet det. Og det gjør at vi kommer til å få så store overskudd i fremtiden at vi kan utnytte de 80 millionene. Er dere med på den? Altså, separat for året 2008 til 2011 så er ikke kriteriet for balanseføring av den utsatt skattefordelen oppfylt. De må la være å ta den. Så plutselig i 2012 så blir dette et økonomisk drivverdig prosjekt. Og de ser nå at nå kan vi faktisk ta inn denne fordelen. Og ikke nok med det, men det står faktisk at et stort foretak skal gjøre det. Et lite foretak kan velge å ta inn eller ikke, men et stort foretak skal, når de kan sannsynliggjøre det, så skal de balanseføre utsatt skattefordelen. Hva skjer da i 2012? Jo, plutselig, vi tar vekk 2009 og 2010 da, eller 2011, og så tenker vi oss at vi nå er i 2012. Står det at de har et resultat for skatt i 2012 på null, gjør det ikke? Stod ikke det? Det var null i 2012.
och det som sker nu när de på måte när plötsligt FoU:n blir ekonomiskt drivvärdig så kan de också sannsynliggöra att de får brukt den utsatte skattefördelen. Det vill säga att de då ska balanseföra den utsatte skattefördelen i sin helhet av det sammen 10 miljoner och den utgör då 2,8 miljoner. Så det som sker här då i 2012 när alltså som en följd av att de kan balanseföra utsatt skattefördelen så blir på något sätt också gottgjort att de kan balanseföra FoU:n. Därmed så kan de gottgöra sannsynliggöra framtida intäkter som gör att de kan dra nytta av den utsatta skattefördelen och då ska den, visst det är ett stort sällskap, då ska den balanseföras. Vad blir motposten då? Vad blir motposten av att balansföra en utsatt skattefördel? Det är en skatteintäkt. Okej, det? En skatteintäkt. Den skatteintäkten, den delas egentligen i två. Årets skatteintäkt, det är för det som sker i år som vedrör årsregnskapet och det är de 2 miljoner de har haft utvecklingskostnader i år på 0,56 i intäkt här. Alltså intäkt. Och så resten av den det att de nu tar in skattefördelen från tidigare år, från fyra första åren på 2,24, det är en särlig skattekostnad. Han ingår inte som en extra post. Men som en särlig skattekostnad. Det har inte dere lärt om ändå. Det ska vi ta senare knyttet till NRS nummer 5 som heter särlig poster. Det är en särlig skatteintäkt på 2,24. Och då ser vi att skatteintäkten blir 2,8 tillsvarande balansföringen på 2,8 i balansen. Det står här nu. Alltså detta är ett nytt spörsmål. Kan vi tillbakaföra en tidigare icke balansförd utsatt skattefördel på 2,240? Siden sällskapet nu har klart att dokumentera tillfredsställande att de förväntar överskott i framtiden samt har ingått lönsamma kontrakter tillsier detta reversering av icke balansförd utsatt skattefördel på 2,240. På en annan sida bör denna tillbakaföringen rapporteras som en egen linje samt information i noter. Detta hänger samman med att det inte har något med årets resultat att göra, kun en tillbakaföring. Så vi splittar den i två. Ser du på något sätt att här är det olika behandling? När det gäller FoU så är kriterierna på något sätt att du måste visa till att det är ekonomiskt drivvärdigt. Är det inte ekonomiskt drivvärdigt så må det kostnadsföras. Det görs de fyra första åren här. De fyra första åren så var det inte ekonomiskt drivvärdigt. Och om det är först sån att du har kostnadsfört det så kan du inte tillbakaföra kostnadsföringen. Då kan du inte tillbakaföra kostnadsföringen. För det står i den paragrafen vi akkurat så på, 2.1.4 infine, alltså infine betyder helt sista setningen. Där står det att du inte kan tillbakaföra. Så det är regeln för FoU. Därför blir det så. Kostnadsföring, intäkt och balansföring i år 2012. När det gäller USA skattefördel så är ju regeln att visst du kan sannsynliggöra så ska det balansföras. Och då är det oavhängigt när den USA skattefördelen är upparbetad och du inte har balansfört den tidigare sån, men när kriteriet för balansföring är uppfyllt så ska den in i balansen. Men poängen då, det är att för att ge ett informativt korrekt information i regnskapet så bör du splitta den balansföringen
på det som egentlig var balanseføring fra tidligere år, som ikke var gjort på grunn av at kriteriet ikke var oppfylt. Men i det øyeblikket du da kan sannsynliggjøre at du får brukt den, så skal du inn med hele greia. Men da tar du og tar først i første fordelen og føre for se, og effekt og fordelen fra årets resultat og føre en separat post. Tilsammen 2,8 millioner som da balanseføres. Men ser du at det to forskjellige regelsett. FoU må du vurdere på hvert enkelt tidspunkt, kostnadsføring eller balanseføring. Og du kan ikke reversere, ikke tilbakeføre hvis du først har kostnadsført. Men når det gjelder USA-skatt, så er det sånn at på det øyeblikket du kan sannsynliggjøre at du får brukt den, så trekker du den hele USA-skattefordelen, men splitter effekten på første fra tidligere år, og effekt på årets resultat, hver for seg. Så var det siste spørsmål, bare sånn lite kontrollspørsmål. Ville dette behandling av USA-skattefordel vært annerledes om dette var et lite foretak? Ville behandlingen av den USA-skattefordelen vært annerledes om det var et lite foretak? Og svaret på det er jo ganske enkelt. Jo, de kunne la være å ta den. Altså et stort foretak som tilfredsstiller kravet til balanseføring skal gjøre det, men små foretak kan la være å balanseføre. De kan velge. Og det også har dere en referanse på, det står det også her. Ja, det står blant annet i NRS 8 at de kan velge å gjøre det. Så var det også i NRS resultatskatt, tror jeg. Men små foretak kan likevel velge å la være å gjøre det. I praksis så er det bare at du i årsprogrammet klikker av om du vil balanseføre eller ikke. Haker av om balanseføre, så ordner det resten av seg selv. Så kanskje om et år eller to, så er det enklere for dere enn her da. Det er bare å klikke av. Men den opsjonen, jeg vet ikke, jeg har aldri vært borte i regnskapsføringen og laget årsregnskap for andre enn små foretak, men egentlig hvis du da melder av i årsregnskapssystemet, om det er et stort eller lite foretak, så skal ikke den opsjonen være der egentlig. For det gjelder kun små foretak som kan velge. Ja. Det var sånn ymse besvarte en oppgave, tror jeg. Det var litt sånn uventet. Det var en teoribit, sant? På to timer, eller på to spørsmål. Det samme 90 minutter, ganske stor oppgave. En fjerde her oppgave setter, faktisk. 25 poeng. Men det er klart, det er jo fullt mulig å, hvis man bare finner frem den standarden. Og vi skal kikke litt på den også senere. Vi skal ha en gjennomgang av alle dem her. Men det er ofte sånn at du kan risikere at du kanskje finner, altså at det kan være spørsmål om noe som står i en standard, og du har kanskje konkret ikke vært inne på det. Forhåpentligvis så har vi det på mestparten, men det kan jo være at den finner et eller annet punkt i en standard som ikke vi har vært inne på, og det er jo, da kan du jo komme langt oss til eksamen hvis du bare finner den standardbiten. Men i fleste tilfeller så tror vi har vært innom det som vi spurte om, for vi håper, jeg vet jo ikke, men for noen desember viser det. Så det var spørsmålet knyttet til FoU, så er spørsmålet i tillegg da knyttet til USA-skatt. Ja, og samme kriterier ellers her når det gjelder avskrivning og nedskrivningsplikt, det er fordi at det er et anleggsmiddel, og da har du samme kriterier. FoU nå skal jo avskrives over en fornuftig avskrivningsplan tilsier. Og der er det vel også linær avskrivning skattemessig, tror jeg. Ikke? Ja, jeg tror det. Ja, for jeg har vært borte før, da tar det også linært der da. Det som også er et poeng, altså hva er hensikten må på en måte balanseføre og avskrive da? Jo, det er jo sammenstillingsprinsippet. Egentlig så skal du jo her da kostnadsføre, eller avskrive FoU-en over samme periode som inntektene kommer.
Tror du man gjør det da? Tror du det skjer? Nei, vanligvis så ville man jo bli, kanskje få ut av avskrivningsperioden over en kort, altså gitt noe her, her og du har jo til sammen 10 millioner som du skal begynne å avskrive. La oss si at du begynner å avskrive fra 2013 da. Eller, ja, 2013 her, ja. Det klart at da vil du kanskje avskrive dette over, over 5 år, 2 millioner i året, selv om det regner man kanskje får inntekter av det logistikksystemet her i mer enn 5 år, kanskje i 10 år så vil du komme til å selge av det systemet her. Men du vil jo kanskje da likevel velge en kortere periode for at en inntjeningsperioden, for at du vil på en måte bli ferdig med det. Så det som vil skje da, at du får en avskrivning i 5 år, og så etter 5 år så vil jo inntektene bli overskudd uten noe avskrivning i hele tatt, for du er ferdig å avskrive FoU-en. Det er mange bedrifter som har betydelig FoU i balansen sin. For eksempel medisin, altså farmasøytindustrien har jo store sånne type kostnader. Og jeg kjenner også, det er jo en del selskap som, som investerer i software, faktisk. Jeg kjenner til et selskap som driver med logistikk bort i USA, en sånn logistikkhåndtering, og som har store utfordringer før inntektene kommer. Ja. Andre type selskap som har en lang periode på utvikling, det er jo nok som et selskap som drev og gjorde om saltvatten til ferskvatten, altså sånn omvendt osmose, som også hadde en lang periode, 10 års utvikling, før de endelig begynte med inntektene. Det er ikke så lett å få investorer inn da, i den utviklingsperioden, men det er lettere når du begynner å generere inntekter, skjønner de at dette kan være økonomisk drivverdig. Men formålet med dette, balanseføring, det er jo da en korrekt periodisering, altså sammenstillingsprinsippet som det kalles. Har dere hørt om leasing? Noe som har leaset en bil? Mange som gjør det, stadig alternativ det, å kjøpe eller lease. I noen tilfeller så er jo kanskje leasingen kanskje nesten et kjøp. Hvis det for eksempel er sånn at du, når du er ferdig med periodene, så kan du kjøpe en av bilen for 1000 kroner. Og hvis den summen du da kan kjøpe den for er innmari liten, så har du jo egentlig kjøpt bilen allerede dag 1. Skjønner du? Altså, den ligger det kort at du kommer til å kjøpe den, for det er jo idiot hvis du ikke inngår den muligheten for å kjøpe den. Og da har jo egentlig dette bare vært en kjøp allerede fra dag 1. Og av og til, hvis kriteriet er klare, da, vi skal se på en kriterie, så kan du egentlig si at den bilen var kjøpt dag 1 etter visse kriterier. Og et av kriteriene er for eksempel hvis du kan kjøpe gjenstand på slutten av perioden for en symbolsum, så er det et kriterium på at dette egentlig var et kjøp dag 1. Det kan også være sånn at hvis nåverdien av det du betaler i leasingperioden er nesten lik markedsverdien på bilen, altså at du egentlig i løpet av leasingperioden har nedbetalt hele markedsverdien, så er det også egentlig, og kan overta den fritt eller noe sånt, så er det også et kriterium på at dette er egentlig ikke leie, men det vi kaller finansiell leasing. Altså poenget er at vi skal se på dette her nå. Og du kan si at det vi sonderer mellom, det er dette en leieavtale, og da kaller vi det for operasjonell leasing, altså en vanlig leie. Og det er hvis for eksempel du skal leie en periode, og du har ikke noen mulighet for å kjøpe denne leieperioden, bare leien. Og det andre, andre tilfellet, det er at det vi kaller for finansiell leasing, da er det egentlig snakk om et kjøp allerede dag 1. Men vi må ha kriterier for når det skjer det ene eller det andre. I en del tilfeller vil en leieavtale være en slik karakter at i realiteten er snakk om en kjøp- og finansieringsavtale, for eksempel i tilfeller hvor kjøpesummen etter leaseperiodens utløp er symbolsk. Dersom selskapet skal regnskapet reflektere i alle forhold, burde slike lease driftsmiddel betraktes som om de var leiers, og dermed balanseføres og avskrives hos leier. Samtidig som leasingkostnaden ses på som en rentekostnad og avdrag. Og vi har en egen NRS for dette, som illustrerer hvordan dette her skal ses på og kriterier. Men da tar vi pause før vi ser på det.